Velkommen til Daniel, Simen, og i dag er det Dasenytt! Yay! Som dere ser, så har vi fått et nytt kamera. Nå bruker vi det kameraet vi bruker å vlogge med til å filme Dasenytt, for det er mye bedre kvalitet enn det vi har på Mac'en fra før. Så kanskje vi skal kjøpe et bedre webcam, så vi kan bruke Blue Snowball-mikrofonen. Jeg håper det er ganske bra lyd nå. Ikke sant? Ja, det håper jeg. Så, yes, da kan du ta opp de to første tingene. Og det er jo at... Vi skal ha turnering. Ja, det er på lørdag. I morgen altså. Og klokkeslett, når er det? Det er fra... 09.15 til... Det er fra 09.30, tror jeg. Ja, 09.30. Til 15.00. Altså halv ti til klokka fem. Nei, tre. Tre. Ja. Men hvis dere har lyst til å komme, så er det bare å komme. Ja, det kommer liksom vlogg. Det kommer en del 2, som da blir filmet i dag. Og så kommer det da en... Nei, del 1 blir filmet i dag, del 2 blir filmet i morgen. Det er da cupen her, og da kan dere kanskje se å spille. Det har dere ikke gjort på de andre vloggene, så gleder dere til det. Og vi har en gigantisk stor nyhet. Det er skikkelig kult. Det er helt sykt. Jeg visste ikke at det kommer til å skje. Og hva er det? TV 2 har kontaktet meg og Simon. Og det er skikkelig kult. Kanskje vi kommer i tv2.no på nyhetene. Kanskje vi får sykt mange abonnenter da. Vi gjør ikke det for å få abonnenter. Eller det er de som spurte om, og det er skikkelig kult. Det var på den mobbevideoen, det var en som jobbet i TV2, som har sett da den videoen, og det er helt, helt utrolig. Jep, det er det. Det er helt fantastisk. Det er kjempekult at TV2 ser på videoene våre. Ja, det kan hende de så det på Facebook eller noe, for den har jo lagt det på Facebook. Ja, det kan hende. Det kan godt hende. Så, men ja, er det noen andre nyheter du har som du vil snakke om? Det tror jeg ikke. Det er ingenting du kom på akkurat nå? Nei. Det er ingenting vi har ikke tenkt på noe mer, synes jeg. Jo, det er en ting til. Det er at jeg skal si at det kommer ikke så mange gaming-videoer. Det er fordi det er minst som ser på gaming-videoene. Det er nesten ingen som... Det er liksom de andre videoene, liksom sånn vlogger og alle de andre sånne videoer som ikke er gaming. Det er det som blir sett mest, så vi kommer ikke til å ha så mye gaming på kanalen, men det kommer gaming noen ganger. Så, ja. Men det blir jo bra. Jep, det blir veldig bra. Det meste som kommer da er Minecraft og CSGO. Det er det eneste som kommer, tror jeg. Hvis det er noen morsomme spill vi har lyst til å prøve, så kommer det altså. Men ja, da tror jeg vi går til ukens shoutout. Yep. Og ukens shoutout går til... HughKow, Norsk Gaming! Woohoo! Han, da kan du si litt om kanalen, for jeg har ikke sett den, det er du som har... Han har veldig kule videoer. Han har sånn video, sånn der... Ja, den ene videoen er at han spiller basket. Så ja, det er litt kult. Så tar han backflip og beatboxer i den ene videoen. Så det er veldig kult av han å legge ut det. Ja, så gjerne ta og sjekke han ut. Han kommer til å være nede i... Beskrivelsen. Helt riktig. Helt på toppen av beskrivelsen. Helt på toppen. Helt på toppen. Ikke helt på toppen, men nesten på toppen. Det kan... Da slipper du å trykke mer, men dere må nødt til å trykke på mer. Trykk på mer, det må dere huske, folkens. Det er ganske mye viktige ting nedi der. Så ja, da tror jeg vi sier det. Så gjerne del videoen denne. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på denne siden, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av Daserne. Så ha det!